Da skal vi lage eggerøre. En helt enkel, tradisjonell måte å lage eggerøre på, slik vi vant til å gjøre. Det vi trenger egg, salt, pepper, en panne, litt nøytral olje i form av solsikke eller rapsolje, og smør. Da tar vi egg, smaker det til med salt og pepper. Det gjør vi før vi har det i panna. Dette gjør vi for at smaken skal sette seg godt inn i smeten, og at det ikke kun skal legge seg på utsiden, som skjer hvis vi salter og pepper til slutt. Ha smør og olje i panne. Medium varme, ikke for varmt, for da får vi ikke det resultatet vi ønsker. Da blir det mer stekt enn vi ønsker, og at vi får en stekeskorpe. Det er ikke ønskelig når vi lager en eggerøre. Som sagt, smake til smeten med salt og pepper. Når smøret smelta i panna sammen med olja, før det blir brunt, så har vi eggemiksen i. Her det viktig at man bruker en slikkepott, eventuelt en tresleiv, når man skal røre rundt i eggerøra for at den skal bli sånn som man blir. Metall har en tendens til å gi smak, og at du kan ødelegge panna, og det jo ikke ønskelig. Hele tiden røre forsiktig med slikkepotten, så ser man at eggerøra begynner å sette seg. Dette her går ganske fort, så det gjelder å holde tunga litt rett i munnen. På slutten av steketiden, når man ser at eggene har begynt å sette seg, så kan vi ha i en liten skvett med fløte, eventuelt melk. Men vi kokker like fløte, for det er godt med fett som gir en god fylde. Og her er det bare snakk om litt. Har man for mye fløte, så blir det en alt for tynn eggerøre. Vi skal kun ha litt fløte i for at vi skal få en kremete god konsistens på eggerøren. Der har man det. En perfekt, enkel eggerøre.